Ja, mitt navn Øyvind Lindbæk og jeg nylig valgt som styreleder i Stabbursdalen nasjonalpark. Og det første vi skal gå gjennom, det er positive og negative erfaringer i forhold til forvaltningen som har med lokale forhold å gjøre. Det jeg kan si om det at det var sterk motstand mot å etablere parken med utvidelse av Sametinget og lokale politikere. Og det største problemet kanskje var at forvaltningsplanen var jo egentlig lagt til grunn på lik linje med nasjonale regler for parken. Og når parken ble utvidet i 2002, så var det Miljøvernavdelingen Vadsø som styrte med forvaltningen. Og når det ble opprettet et parkstyre, så har vi jobbet videre med den, og den har vi fått stoppet på grunn av at den er etter mitt syn ikke godt nok tilpasset lokale brukere, reindrift og private grunneiere. Så den prøver vi ivareta på best mulig måte. Det er en utfordring i forhold til det. Det kan vi komme tilbake til litt senere. Det var den jeg gikk gjennom. Det her var jo Karoline innom i sted, og det er jo den utvidelsen som ble foretatt. Det er den gamle, det var vi innom i sted. Det er en betydelig økning av vernet arealer som er gjort i forhold til den gamle parken. Ja, her ser vi den gamle grensen som er lagt. Her er det nye. Det vil si at det her er landskapsvernområdet, og det er i parken. Det kan være en utfordring i forhold til motorferdsel som vi kommer tilbake til litt senere. Kanskje vi kan gå inn på der. Her er et godt eksempel. Det bildet viser kanskje ikke. Det er i hvert fall slik at den her er inn i landskapsvernområdet. Den har øya, og den her er i parken, selve vannet, eller Stabbursdalen. Og tidligere så har her målt 54 meter over. Ja. Og det er i parken. Motorferdsel er ikke tillatt i parken. Så ved en tidligere behandling på den søknaden, det er gitt, her ser dere, to forskjellige traseer. Den her har jo vært brukt tidligere, årtier, for å si det sånn. Den er gitt av Nasjonalparkstyret. Den dispen. Den her er gitt av Porsanger kommune. Det er for at den går i landskapsvernområdet, der forvalter kommunen motorferdsel, der forvalter parkstyr. Så det her er en ikke enkel sak som burde vært løst tidligere før man kommer opp i disse situasjonene. Det var brukt område i av de eldste private eiendommer som finnes i området. Det betyr at grensen er kanskje, om det er rett eller feil, det får grunneier bestemme. Men sånne lokale forhold kunne vært avgjort tidligere under forvaltningsplanen, eller utvides ut av parken. Det betyr en del ekstra arbeid for vår del, og ikke alltid like positive avgjørelser i forhold til lokalbefolkningen. Vi får litt kjeft, men vi må prøve å forholde oss til forskriftene og reglene som finnes på parken. Ja, du har skrevet det, differanse på kjørelengde, ikke utslagsgivende. Ja. Den saken var oppe til klage til Miljødirektoratet, og konklusjonen deres, som det står der, det var at differansen mellom de to traseene var ikke utslagsgivende i forhold til å ta klagen til følge. Det er snakk om 350 meter egentlig, cirka. 300, ja. Og dispensasjonen som ble gitt over det vannet på 54 meter, den var 6 turer. Og det påklagde de. De mente at de måtte kunne få lov til å
på lik dispensasjon som man hadde fått i Porsanger kommune over det vannet. Så det var det som var kjernen i saken. Ja. Det er jo slik at etter søknad så kan det gis disposisjon over islagte vann i parkområdet som vi har gitt her i den saken. Og så er det jo gitt på lik linje da av Porsanger kommune. Jeg var inne på det i sted. Og jeg vet ikke, men trasévalget utgjør 54 meter i parken. Så det her burde vært avgjort tidligere av mer tilpasset lokalpolitikk. Men i samme situasjon så er det tross alt ikke store omveien å kjøre den dispen kommunen har gitt. Så hvem som pirker på hva, det kan diskuteres. Men det kunne vært løst tidligere, det problemet der. Men sånn er det en gang det. Her er en sak som jeg kjenner spesielt godt. Den vernegrensen. Vernegrensen går her. Ikke veldig lurt. Vi har skuterløypa som går inn i parken. Den var før parken ble utvidet. Og hvem skal vike? Skal skuterbrukerne vike som brukt område? Det er også en ferdselsåre som er brukt mellom Alta og Laksel som gammel ferdselsåre fra Skogambar over til Alta. Så er det foreslått fra fylkesmannen at man endrer vernegrensa, flytter skuterløypa. Jeg vil tørre påstå at man bør flytte vernegrensa her søren, flytte til nordsida ut av Signanismannen, som vi sier det på samisk. Men det er også en utfordring når parkgrensa ble lagt i forhold til for eksempel kommunegrensa og vann. Det er ikke normalt at en parkgrense går gjennom et vann. Det kan følge langs land. Det har de fått si innrømt selv at det er ikke så veldig lurt. En annen ting, det her kjenner jeg også spesielt godt, for jeg ble født opp i dalen der, og da var det hverken park eller landskapsvernområde. Så nå har jeg en fot i parken og en i landskapsvernområdet. Så den løypa har vært der siden skuterne var i Finnmark. Og jeg kjenner den saken veldig godt, for vi hadde dispe i 2-3 år hos fylkesmannen for å kjøre på den løypa. Men den ble fratatt, og vi ble flyttet ned fra landskapsvernområdet. Jeg bor cirka her en plass. Og den ble flyttet, vi fikk erstatning ned opp etter elva til løype 14 til her er det vannet jeg snakker om i sted. Her er Vårje, her er kommunegrensa til Karasjok, her er Porsanger. Her er vannet jeg snakker om i sted. Parkgrensa går langs Lillnas. Det vil si, når man raster på vinterstid på landet, så er det i parken, og da er det ikke tillatt motorferdsel, da er det bot. Sånn at en lokal forskrift der hadde kunnet vært på sin plass at det hadde vært tillatt å kjøre 100 meter på land, for eksempel på våren når det er full av is og det kan sammenligne med den saken, at Varangerhalvøya parken var det 2005 eller 2006 ble opprettet. Der er det tillatt å kjøre, der er 3 eller 4 løyper, skuterløyper som går i parken. Og den fikk gjennomført det. Den kan ha skuterløyper i parken, men ikke det her tilfellet her. Det er også en sak som styret jobber med. Om det noen gang blir en realitet at vi får et område, det tør ikke jeg svare på. Men den utfordringen landskapsvernområdet også betydelig i forhold til arealet her. Hele området her er fjellandskap.